Hei, skal vi prøve oss på å dimensjonere en PID-regulator? Det tenkte jeg vi skulle gå og se på gjennom, eller ved å gjennomgå et eksempel. Vi så. Der kom oppgaven vår. Vi har et system, reguleringssystem med en prosess og en regulator. Prosessen er spesifisert her. Med den overføringsfunksjonen der. Unnskyld. Og vi skal dimensjonere PID-regulatoren ved å finne forsterkninga, integrasjonstida og derivasjonstida for en fasemargin på 40 grader. Og så skal vi beregne responstid, finne stasjonært avvik for sprangforma endring på inngangen og for rampeforma endring på inngangen. Og til slutt så skal vi finne forsterkningsmarginen på systemet. Da har vi en kokebok for dimensjonering av PID-regulatorer. Og den ser ut som følger. Det første vi gjør, det er å tegne sløyfefunksjonen uten regulator. Skal vi se. Da får vi prøve på det. Da har vi altså bare prosessen å ta hensyn til. Jeg skriver opp overføringsfunksjonen en gang til for prosessen. Altså 2 ganger e opphøyd i minus 0,2 s, altså typisk en tidsforsinkelse på 0,2 sekunder. Og i nevneren så har vi et førsteordensledd som er opphøyd i A. Så systemet har bare én knekkfrekvens, og den er ved tidskonstanten 1 sekund, noe som gir oss en knekk ved 1 radian per sekund. Så, og i og med at den er opphøyd i A, så vil den jo da falle med minus 40 dB per dekade når han passerer knekken. Skal vi se. Knekkfrekvens er da lik 1 delt på 1, er lik 1 radian per sekund. Og der faller den altså minus 40 dB per dekade. Fordi at den er opphøyd i annen. Også kjekt å finne fasefunksjonen. G omega, og den finner vi i samme kokeboka. Vi har en tidsforsinkelse på E som er på 0,2 sekunder, og altså en dødtid da. Og fasefunksjonen for den er da minus dødtida 0,2 ganger omega ganger 180 på pi for å regne om til grader. Og så har vi 2 sånne, så det blir minus 2 argustangens til omega, fordi at det ikke er, eller tidskonstanten er lik 1. Der har vi fasefunksjonen vår. Sånn, da kan vi tegne boddiagrammet. Vi har altså en dobbelt knekk ved 1 radian per sekund. Vi har en lavfrekvensforsterkning her på 2, så vi begynner her borte. Og det var vel hele amplitudekurva. Så da begynner vi på 2 og drar en asymptote bort til 1 radian per sekund. Sånn. Og der knakk det dobbelt, så da blir det minus 40 dB per dekade. 2 ruter ned for 1 rute bort. Ja. Noe sånt.
Det var amplitudekurva, og så er det faskurva. Der kan vi jo for sportens skyld bruke kalkulatoren for å løse den, eller for å plotte den. Skal vi se. Table mode. Legg inn en ny. Sletter den gamle, og så putter vi inn den fasfunksjonen for, som vi har funnet, altså minus 0,2 x i stedet for omega. Og den skal gjøres om til grader. Så da må det ganges med 180 delt på pi. Slik, for eksempel. Minus 2 arkustangens til x. Der tror jeg vi har den. Ja, det ser passer riktig ut, dette her, vel? Ja. Tabellen, den ser sånn ut. Vi skal regne ut ved de vanlige punktene. 0,1. 0,2. 0,5. 1. 2. 5. Og 10. Ja. Det var langt ned på. Og så kan vi begynne å legge inn verdiene i hodediagrammet. 0,1 så hadde minus 12 grader. Der omtrent. 0,2 så er vi på 25-ish. 0,5 så er vi på, ja, så nærmere 60. 2, 4, 6. Med 1 så var vi på 101 grader. Da er vi der. Med 2 så er vi på 150. Der. Og med 5 så var vi ned på 214. Og da er vi, ja, vi har 200 der. 210, 214 er vi nede i her et eller annet sted. Så. Sånn. Sånn, og sånn, og ja, ned dit. Det er viktig, vi har omega pi der omtrent, der er resonansfrekvensen. Sånn, neste trinne i kokeboka, det er da å velge en tidskonstant for regulatoren, slik at altså for D-delen av regulatoren da, slik at TD er lik 1 over omega pi, og det har vi fant i omega pi her. Blyanten min ned. Veldig bra, og så har noen stjert linjalen min. Krise. Kan du ha et der, man. Ja. Skal vi se. Omega pi var her, fant du ut. Den ble nøyaktig. Ja, kanskje litt. Vi sier at han er ved 3. Sånn. Og derivasjonstida skal da være lik 1 delt på omega pi. Så da får vi TD er da lik 1 delt på omega pi er lik 1 delt på 3 radianer per sekund.
lik 0,33 sekunder. Og det var den første parameteret til regulatoren vår. Sånn. Deretter så skal vi tegne ny amplitude- og fasekurve for sløyfunksjonen med regulator, hvor vi setter forsterkningen lik 1. Har vi ikke, da må vi tegne det altså som en PD-regulator da. Da får vi med oss litt mer i funksjonen vår. Vi har jo en skal vi se, PD-regulator, den ser ut som følger. GPD, den er lik K ganger 1 pluss TD ganger S, altså i vårt tilfelle, K1 pluss 0,33 S. Så det er også et førsteordensledd i teller med en tidsomstand på 0,33. Og knekkfrekvensen her er jo da 3, som da er omega pi. Den knekker på 3. Og det betyr at ved omega lik 3 så knekker den med pluss 20 dB per dekade, så da får vi mindre sted, altså da blir kurven mindre bratt da, fra det punktet og utover. Det skal vi se på etterpå. Vi må finne den nye fasekurva vår også. Vi har jo det vi har fra før, prosessen vår, men vi må ha med oss fasekurva fra PD-regulatoren, og det er pluss, holdt jeg på å si, tangens i minus første, ganger TD, som er 0,33, omega. Og så kommer resten her oppe, minus 0,2, omega, 180, delt på pi, grader, minus 2 arcustangens til omega. Slik. Da kan vi begynne å tegne den. Da har vi altså dette er jo step 3 da. Sette det på den. Vi har da plutselig fått to knekkfrekvenser her. Vi har fått en på, som vi har fra før da, på 1 radian per sekund. Forsterkningen skal være 1, så vi begynner på en lavfrekvensforsterkning på 2 her, og så knekker den også i omega pi, som er lik 3, som da er her borte. Der. Skal vi se. Det betyr at vi tegner en asymptote fra lavfrekvensforsterkningen bort til den første knekkfrekvensen. Og der knekker den dobbelt, så da har vi minus 40 dB per dekade. Da er vi vel her et eller annet sted, tenker jeg. Kommer vi dit. Og her kommer D-leddet inn, så der bikker den opp igjen. Så herfra så er det minus 20 dB per dekade. Sånn kanskje. Kanskje ish. Noe sånt. Og så må vi ha inn fasekurva. Da skal vi se om vi klarer å få modda den ligningen vår. Den ser sånn ut. Det vi fikk i tillegg var jo en pluss
en tangens, arkustangens x, eller 0,33x, da blir det arkustangens til 0,33 ganger x, slik, da tror jeg vi skal ha den. Vi ser hvordan tabellen ser ut nå. Vi må inn med de vanlige verdiene, 0,1, 0,2, 0,5, 1, 2, 5 og 10. Får vi ta med oss. Ja. Og så kan vi plotte den inn. Ja. Drøy 10 grader ved 0,1, drøy 20 ved 0,2, ved 0,5 så har vi 50 grader, ved 1 så har vi 83, så er vi oppi her, ved 2 så har vi 116, der omtrent, og ved 5 så har vi minus 155, 2, 4, 55, og ved 10 så har vi 210 grader, da er vi her nede. Ja. Sånn. Sånn. Slik. Og så. Der har vi den. Da er vi ferdige med punkt 3. Punkt 4. Bruk de nye kurvene og finn den omega c der du har ønsket fasemargin pluss 11 grader. Så nå begynner vi å dimensjonere integrasjonen her. Fasemarginen kravet det var 40 grader, så da er det 51 grader det handler om. Så da er vi sånn 2, 4, 51, da er vi borte her et eller annet sted. Så vi ser. 2, 4, 50, ja, her da, kanskje. Fasemargin på 51 grader der. Da skal vi finne kryssfrekvensen. Den ligger vel her omtrent. På 3,5. Radianer per sekund. Vi ser 3 der, 3,5, 4, 4,5. Ja. Det ser ut å stemme. 3,5. Og så ja, så skal vi finne forsterkninga da, sånn at amplituden krysser ved den der. Da må vi se på avstanden fra aksen og til amplitudekurva her, det er jo her, det er 2. Hvis han skal krysse der, så betyr det at han skal ligge flatt her sånn da, så at han bikker ned. Og der står den på 2, så det betyr at vi må få reka ned. En på en, altså avstand derfra 0 dB-aksen opp til amplitude asymptota, det er jo 1 delt på forsterkningsparametret. Så K PID
Forsterkningen, den da lik en del på den avleste K-en, altså en halv, eller 0,5 om du vil. Det må være forsterkningen i vår PID-regulator. Sånn. Og så skal vi finne integrasjonstida. TI, det da 1 delt på 0,2 ganger omega C, og den kryssfrekvensen vi fant, det jo 3,5, så det blir radianer per sekund, sånn. Og slik. Skal vi se hva det blir. Der. 1 delt på 0,2 ganger 3,5. 1,43 sekunder. Kanskje litt... Litt finmaska, eller gråmaska. Ja, da har vi vel egentlig gjort det vi skal. Vi har finnet derivasjonstida, vi har finnet forsterkninga, vi har finnet integrasjonstida. Da har vi dimensjonert PID-regulatoren vår. Og da kan vi regne at vi i mål med å dimensjonere det. Husk boka, følg alle steppa. Så kommer vi i mål der, og vi ser det at metoden for å dimensjonere en PID-regulator er på en måte, der bruker vi både metoden for PD og for PI, og så i rekkefølge, og så finner vi en PID-regulator. I kokeboka her sånn, så står det også et ledd bak her i hakkeparenteser, også her sånn i fasefunksjonen. De får effekt dersom man har en lavpassfilter i regulatoren, noe man ofte har. Så den bruker vi hvis vi får beskjed om det, og i praksis, fordi at D-delen i PID-regulatoren, den reagerer jo veldig på brå endringer. Og det betyr at støy, høyfrekvent støy kan gi store utslag på styresignalet hvis ikke man filtrerer bort. Så den kan velges her, og det står også i port 7 her hvordan eller filterkonstanten da, eller tidskonstanten til det filteret kan dimensjoneres med en enkel formel. Så lykke til med dimensjonering av PID-regulatorer. Takk for oppmerksomheten.